Hallo, hallo. Da har jeg åpnet en del pakke. Jeg har fått en del nye spillere. Jeg har fått Thiago Silva, veldig bra midtstopper. Jeg har fått Diaby, en sentral midtbanespiller fra Frankrike, veldig bra. Jeg har fått Milner. Welbeck har jeg satt inn i laget. Så dette her tror jeg kommer til å bli et veldig bra lag. Så det er bare til å kjøre i gang med en ny kamp. Så får vi håpe at denne gangen så går det an å få spilt en kamp. At den ikke avslutter før jeg er ferdig, sånn som det gjorde i første episoden av denne serien. Da jeg prøvde å spille 4 kamper, men klarte kun å spille 1 kamp. Så langt så ser det bra ut i hvert fall. Vi spiller mot The Master. Skal vi se om han har noe bra lag. Ja, her har vi laget hans. Han har i hvert fall Benteke og Dumbia på topp. To veldig sterke spisser og veldig raske, så dette her kan bli veldig skummelt. Ja, og da er kampen i gang. Det begynte litt dårlig for meg denne kampen her, dessverre. Her ser du at han får en veldig bra sjanse. Det er Benteke, så header han akkurat utenfor mål. Får en corner tidlig i kampen også. Slår inn. Og heading i mål. Vanskelig å forsvare seg mot disse headingene på corner. Jeg prøver å ta igjen med en gang. Sentrer banen til Herman. Han skyter, men dessverre så går han i stang og ut. Men så gjør keeperen hans noe merkelig. Prøver å sentre ut til egen spiller. Jeg snart på banen. Skyter mot mål, men dessverre så klarer keeperen hans å redde seg inn til igjen. Og så fikk han et frispark. Slår han inn, og der er selvfølgelig Benteke. Hadde han i mål. Veldig sterk spiller, veldig høy, veldig god på hodet, vanskelig å gjøre noe med. Jeg måtte slå tilbake med en gang. Yuamata dribler med spiller, skyt, rett i mål. For en fantastisk scoring av Yuamata. Og jeg er plutselig innatt igjen i kampen. Og når du skårer sånne fine mål, så må du selvfølgelig se reprisen også. Her ser du, dribler med en mann, går mot mål, skyt. Keeperen har ikke en sjanse på den. Og så rett etterpå ser keeperen sånn igjen. Denne gangen så skårer Herman mål. Hvorfor han gjør det en gang til når han har gjort det en gang før, det er ikke godt å si. Men det er bare til å takke og bukke. Og så videre. Her er det Welbeck som får en skuddmulighet, men dessverre så går han utenfor. Og nå var det mye på hans banehalvdel at spillet foregikk. Det er Nelson Oliveira som går i stangen. Men dessverre så ble det ikke noe mål der heller. Og da var første omgang ferdig. 2-2. Veldig spennende kamp dette her. Han jeg spiller mot var best i begynnelsen, men jeg har kommet tilbake igjen, og nå er det 2-2. Uavgjort. Og her ser vi ifra andre gang. Nelson Oliveira tar et skudd. Keeperen har skredet. Og så er det Herman sin tur. Går, skyt. Og der er Nelson Oliveira, hadde stuphele ballen i mål, og det er plutselig 3-2. Og se hvor glad han blir. Men det var ikke nok med det. Her er det keeperen hans, Glykos heter han. Han tar og sender en dårlig ball ut. Diaby snapper den opp, og skipper han videre til Diamanti, og han breiser ballen i mål. Og plutselig så er det 4-2 til meg. Men det var ikke nok med det. Her ser vi rett etterpå, en corner, legger den inn, og der er Nelson Oliveira, og hadde rolig ballen i mål. Og plutselig så er det 5-2. Og da var kampen så godt som over. Ikke noen mulighet for han til å ta og komme tilbake igjen her. Men det skulle skje en ting til, det er Welbeck som kommer opp på venstrekanten. Og så tar han og dribler av en mann, og så dribler han av samme mann en gang til, og så skyter han. Fantastisk mål av Danny Welbeck, og da er kampen punktert. Det er ikke mulighet for han til å komme tilbake igjen kampen, og derfor så tar han bare å ragequitte. Men det gjør ikke noe, for jeg har vunnet den andre kampen i VM, og jeg er på god vei til å komme videre fra gruppespillet. Og her ser du det, jeg har fått 4 poeng på 2 kamper. Og jeg får selvfølgelig en pakke som jeg må åpne opp.
Og der får jeg Sanchez. Ja vel, han er sikkert veldig god, så vi får sende han til klubben. Og her ser du laget som jeg bruker. Veldig bra lag. Jeg var litt bekymret i begynnelsen av sist kamp, men det kom seg veldig, og nå er jeg veldig fornøyd med dette laget her, så jeg tror at det blir akkurat det samme lag til neste kamp. Og det er mot Japan. Her ser du det. Det er Hamburg Fortuna jeg skal møte. Det kan jo bli spennende. Ja, her ser du det. Han har Gomez, Soldado, Hummels tror jeg det er i midtforsvaret. Eller Toni Kroos han har på sentral midtbane, tror jeg det er det. Bystrov, han er ganske rask, høyre midtbane. Ja, og da er vi kommet inn i kampen. Det er Diaby som begynner, sentrer en veldig fin ball til Herman. Han tar med seg ballen, går, og så skyter han ballen i mål. Veldig bra mål etter bare 17 minutter. Og det var jo jeg ganske fornøyd med. Men det var ikke nok med det. Her er det Juan Mata som sentrer en ball til Nelson Oliveira. Og så skårer han mål også. 2-0 etter 30 minutter. Jeg må si at jeg var veldig, veldig fornøyd nå. Men dessverre, ikke lenge etterpå, så skjedde dette her. En fin ball til André Martins, og så skårer mål, tupper ballen i mål. Og det er 2-1. Og det var egentlig det som skjedde i første omgang. Det var en litt kjedelig omgang, som du ser her, så hadde han kun ett skudd på mål. Og det var vel den skuddet han skårte på. Men uansett, her er vi inn i andre omgang. Og som du ser her, så var det han som begynte best. Og se den scoringen her. Veldig bra scoring. Det er Mario Gomez. Veldig bra tysk spiss som scorer. Ikke mye vi kan gjøre med den scoringen her. Men uansett, jeg kom tilbake igjen. Det er Herman som går og skyter et veldig bra skudd og scorer. Og det er plutselig 3-2. Og jeg er igjen i ledelsen. Veldig bra. Jeg bare fortsetter. Sentret til Herman. Og hva gjør Herman? Jo, han skårer selvfølgelig igjen. Veldig bra mål av Herman. Men hvis du trodde det var nok, så tar du litt feil. For her kommer Herman igjen. Dribler en mann, og så skyter han. Og det er mål. Herman var veldig bra i denne kampen her, og skårer mål. Og så ser vi her litt videre ut i kampen. Da er det Diaby som finner ut at han skal også gjøre noe, men han klarer ikke å skåre mål. Dessverre, keeperen får akkurat en hånd på han. Men det gjør ingenting, for jeg vinner kampen. 2-5. Herman skårer 4 mål, og Nelson Oliveira skårer 1 mål. Og det betyr at jeg er videre til 16-delsfinalen. Og her ser du det. 2500 mynter og en pakke. Dette her er jo veldig bra. Her ser du at Herman ble barns beste. 696 mynter for den seieren der. Det er bra. Og her ser du kampfakta. Det var jo ikke noe tvil om hvem som var det beste laget. Her ser du at jeg får 7 poeng og vinner gruppa på målforskjell over England, Welsh Gunners, som kom på andreplass. Men jeg er i hvert fall veldig fornøyd med å komme videre til VM, og nå er jeg kommet til sluttspillet, og nå må jeg vinne hver eneste kamp fremover, eller så blir det sluttet ut, så dette her blir veldig spennende. Så du må bare følge med videre i neste episode. Vi snakkes!